2020, det året skulle bli året som året da, det året som aldri blei. Lyden ble slått opp, lyset slukket, ingenting i monitor, og billettene usolgt, ingen først i kø og ingen bakerst. Mange lå nede i frykt, i hva gjør jeg nå? Velkommen og takk for at det kom, ble bare ubrukte ord. Øl ble stående på fat, og det ble vi også, stående stille med versene i harddisken, gitaren i kassa og planene i skrinet, og trua på pause, men med lyst til alt. Og så vips, vips er du snill. Vips, så er vi her, som en start på ny. De første skritt, de neste tar vi litt og litt. Lyd og lys er på igjen, og trua er først i køen. Noen mistet alt, mens andre fant seg selv igjen. Noen ble en bedre venn. Noen døde, noen ba og stilte seg i kø. Men se, se der, er ikke selveste hverdagen som er på vei tilbake? Se der, den står der med billetten i hånda og vil inn. Vips, så er vi her, som en start på ny. De første skritt, de neste tar vi litt og litt. Lyd og lys er på igjen, og kulturen først i kø. Kulturen er fremst i kø. 2020, det kommer seg, det, det gjør det, på en merkelig, men også fin måte. Det blir, men vi trenger ikke alt. Vi har aldri trengt alt, og nå får vi ikke det. Men vi får nok, og nesten for mye av det gode. Og vi gleder oss til alt, til klemmen, til gule kort for taklinger bakfra. Til high five, one high, one low, two slow. Til våte drømmer, til smittsomme ligg. Til å tunge kysse hele verden. Som sagt, vi trenger ikke alt. Det seriegullet kan vente. Den avtalen signerer vi når det åpner igjen. Green Day blir enda grønnere neste år. Og Black Friday utgår. Det er viktigere ting som er i ferd med å skje. Køen har fått en start og ingen ende. Og kulturen er fremst. Og lyden, lyden, hører dere?